smelter og at havnivået stiger, det blir jo et problem etter hvert. Vi holder jo på nede i Midtøsten og prøver å finne nye teknologier for å lage ørkenen grønn med havvann. Og det kan godt være at den taren vi produserer på norske kysten etter hvert, kan delvis da bli til mat, delvis til dyrefôr, delvis til energi, men det som blir igjen kan være utrolig viktig å få som jordforbedringsmiddel ned i ørkenen, at det kan være med på å gjøre ørkenen grønn. Det er fine forhold, rent sånn naturmessig, akkurat her, for dette prosjektet, relativt nært saltvann. Det er ørken, og det er masse sollys, sånn at man kan produsere ferskvann og frukt og grønnsaker som bak oss. Og i tillegg så vil det gjøre området mer grønt rent generelt sett. Så utrolig fint å se at det er i gang. Så vi pumper saltvann inn i ørkenen, og så har vi laget et saltvannsdrive som lager ferskvann av dette her. Og så driver vi det hele med solceller. Så jo mer vi produserer der, jo mer CO2 binder vi ned i bakken. Virker dere noe mat da? Ja, agurker, tomater, og nå skal vi begynne å levere 10 forskjellige typer matsorter.